det. Velkommen til Folkehøyskole. Ja, det! Skal jeg bare begynne? Mitt navn er Gøran Hatten. Jeg er musikklærer og alt mulig rart som har med musikk å gjøre på toppen. Kor, allsang, bandvalgfag og alt som måtte trenges av musikalske ting som skal gjøres her på skolen. Så jeg er personen du skal spørre. Det jeg elsker mest med å jobbe på toppen er å være med og utvikle en person ifra å ikke ha noe anelse om hvordan man holder en bassgitar til at de står faktisk på en potensielt en scene og spiller det. La de bli komfortabel i sitt eget skinn framfor andre mennesker og være trygg i en gruppe og være trygg på en scene og være trygg i et klasserom. Det er det beste med jobben her oppe. Når de ferder fra toppen, så setter de igjen med en mye større verktøyskrin enn når de kom hit. De har en erfaring som du ikke kunne ha fått noen andre plass. En erfaring som bygger på trygghet, som bygger på kunnskap om fagfeltet ditt, som bygger på kontakt med de du har jobbet med i løpet av året, og et vennskap til alle de du har møtt her på skolen, som du aldri får igjen noen andre plass. Og de skal gå ut som større, bedre, tryggere, mer musikalske, absolutt mennesker enn når de kom hit. Min lærerstil. Den er direkte, den er basert ekstremt mye på humor. Den er basert på å leke med faget. Og hvor mye gøy kan vi overhovedet få da, når vi jobber i lag? Så det baserer seg veldig mye på humor, mye på trygghet. Mye på at vi som gruppe kan si hva vi vil til hverandre. Og vi er rett og slett i en trygg liten musikkboble i et helt år. Og jeg gleder meg så mye til det. Velkommen til Vefsn Folkehøyskole Toppen. Til et år du aldri kommer til å glemme. Søk nå! Vi gleder oss!